Geografi, kapittel 1, kartlære. Læreplanmålet her er å lære å bruke geografiske kilder og verktøy gjennom å lære å bruke kart og lære om målestokk og kartanalyse. I tillegg lære om forskjellige karttyper som topografiske og tematiske kart og digitale kart. Geografi er et fag som har et veldig enkelt grunnlag. Og det er spørsmålet, hvorfor er det slik akkurat her? Så en geograf skal kunne se rundt seg og kunne fortelle hvorfor er Moss for eksempel en by? Og hvorfor ligger den akkurat her? Moss ligger der den ligger på grunn av to ting. Det er en liten forhøyning akkurat der hvor Mossefossen er. Det er der hvor forkastningslinjen for Oslofeltet går. Og der demmes vannsjø opp. Og der blir det en liten foss, og fosser kan man utnytte til kraftproduksjon, for eksempel til å drive møller, og området rundt heter jo Møllebyen, som du sikkert vet, området rundt mot Kina, er der man har utnyttet fossekraften i gamle dager. Og på nedsiden, der er det en naturlig havn. Det vil si at det er ganske dypt, og det er ikke langgrunn, sånn som strender kan være, ikke sant? Men her kan båter som er ganske tunge og store, de kan legge til. Så derfor ble det en by der hvor Moss ligger. På motsatt side kan man da spørre seg, hvorfor er det ikke en by midt oppe på Hardangervidda? Og der er det rett og slett ingenting å leve av, så det er fint å gå på tur der, men det er ingen som bor der oppe, og det er ikke grunnlag for en stor bosetning. Så geografi er det altså å forsøke å forklare enten naturlandskap eller kulturlandskap, sånn som byer og samfunn, på hvordan de har utviklet seg og hvordan de har blitt akkurat sånn som de har blitt. Geografiske nivåer, man opererer gjerne med forskjellige nivåer, globalt, regionalt og lokalt, fordi på de forskjellige nivåene så kan man ofte få forskjellige svar. Befolkningsvekst er et sånt tema som er forskjellig på de forskjellige nivåene. I verden, altså globalt, så er det en befolkningsvekst på sånn i underkant av 100 millioner mennesker per år, mellom 80 og 90 millioner. Regionalt i Europa så er det egentlig ikke en befolkningsvekst, og det er det heller ikke i Norge, hvis man ser på den såkalte naturlige tilveksten, altså hvor mange barn som blir født. Og befolkningen i Europa og Norge stiger, det skyldes innvandring. Så avhengig av hvor man da ser på et problem eller et fenomen, så kan man få forskjellige svar. Derfor opererer geografi da med såkalte geografiske nivåer. Her er det to kart. Det til venstre er et topografisk kart over Vesteuropa, og der er informasjonsverdien farger. Blått representerer alltid vann, så havet utenfor Vestafrika er da blått, og så er landmassen fra grønn til gul til mørkegul og helt over i brunt. Det betyr forskjellige ting. Det brune er fjell, og jo høyere fjell, jo mørkere brunfarge. Det grønne er områder som er fruktbare og har mye vegetasjon, altså skog og dyrket mark. Og elver og innsjøer vil farges med blått og så videre, og i tillegg så er det lagt inn landegrenser. Hvis dere ser på kartene til høyre, så er det tematiske kart, hvor man da ser på temperatur, vintertemperatur og sommertemperatur på de to øverste, og de to nederste nedbør og vegetasjon. Og hvis vi begynner nederst, så ser dere at området rundt ekvator, altså gjennom den demokratiske republikken Kongo, der går ekvator, og ved ekvator regner det mye. Det skal vi lære om i kapittel nummer 4. Men det regner så mye at skogen ved ekvator har et eget navn, den kalles for regnskog. Mens det lengre nord, på 30 grader nord, regner veldig lite, og der har dere Sahara, verdens største ørken. Bildene over viser jo da temperaturforskjeller, så dette er såkalt tematiske kart, hvor informasjonsverdien er en annen enn i det topografiske kartet. Her er det et eller annet mønster som vi har lyst til å vise. Og dette er de to hovedtypene av kart som man har. Når ble de første kartene laget? De aller første kartene som jeg har hørt om, de ble laget av egyptere. Hvor de da forsøkte å lage kart over grensene mellom eiendommer langs Nilen. Hvis du ser på neste her sånn, så er dette et Eskimo-kart, hvor man da har skjært ut kystlinjen.
Og den andre, den som er til høyre, det er øyene utenfor. Når man holder disse sammen, så går det an å orientere seg. For eksempel, hvor er det gode fiskeplasser, eller hvor er det hvalross ligger, og så videre. Og så kan da eskimoene bruke dette til å padle dit hvor maten finnes, og gå på jakt der. Dette er det første verdenskartet. Det er lagd av en geograf som kalles for Mercator. Det kom i 1569. Og det er veldig viktig, for det er første gang man da har et verdenskart som er noenlunde nøyaktig. Det vil jo da si at Nord-Amerika er kjempesvært i forhold til virkeligheten, mens der man har ganske gode opplysninger, sånn som i Spania og Portugal, altså den iberiske halvøya og Afrika osv., så er det ganske nøyaktig. Mer om Mercator etterpå, men dette her er viktig, dette kartet. Hva er et kart? Kart, det er rett og slett lagring av informasjon. Og det er den informasjonen som man da trenger, som man legger inn i et kart. For eksempel så vil man da ha bykart, ikke sant? Hvis man da besøker London, så vil det på disken i resepsjonen ligge et bykart som man da kan bruke for å orientere seg for å finne fra hotellet og fram til Buckingham Palace eller de andre stedene dere har lyst til å dra til. Så kart, det er da en informasjonslagring, og man lager kart etter det man da har bruk for å lagre informasjon om, enten da topografiske eller tematiske kart. Her er et topografisk kart over Sentral-Europa og Nord-Afrika. Og her er det bare tegnet inn i høydedrag, men der vil du da se de store fjellkjedene i Europa. Og fjellkjeder er hindringer, så det er også en viktig forklaring på hvorfor etniske grupper og språk utvikler seg forskjellig fra hverandre, fordi de da har vært atskilt. For eksempel Pyreneene, som går mellom Spania og Frankrike, skiller de to kulturene fra hverandre, og det utvikler seg forskjellige språk og forskjellige nasjonaliteter på grunn av dette. Her er et tematisk kart, hvor den viktigste informasjonen er landegrenser. Og de forskjellige kartene, eller de forskjellige landene har da fått forskjellige farger. Og det er ikke noe mønster i disse fargene, annet enn at de da skal skille land fra hverandre. Men det er jo da viktig, sånn at man da kan se de forskjellige statene i verden. Her er det et tematisk kart som går på Human Development Index, altså utviklingsgraden i land, for eksempel hvor høy alfabetiseringsgraden er, hvor mange er det som kan lese og skrive, eller helsevesen, eller andre ting som det er mulig å måle, altså mer enn bare penger. Og da vil dere da se at Norge og land i Vest-Europa er godt utviklet, mens det finnes fattigere områder som i Afrika osv., hvor levestandarden er lavere. Og det gir oss da et raskt bilde om forskjellen på fattige og rike land i verden. Derfor er det effektivt å putte en sånn informasjon inn i kart. Egenskaper med kart. Et kart vil være en todimensjonal framstilling av en tredimensjonal verden. Det høres ut som en litt komplisert setning, men det er ikke så forferdelig vanskelig. Jorden er en kule, og denne kulen, den har da tre dimensjoner: høyde, bredde og lengde. Når man skal lage et kart, så må man gå fra noe som er tredimensjonalt, til noe som er todimensjonalt. Altså et flatt kart har da bare lengde og bredde. Og da må man jukse, og det skal jeg da vise dere ved å skrelle en appelsin, og hvorfor kart får sånne rare proporsjoner, og alle kart faktisk er feil. I tillegg til at det er en todimensjonal framstilling, så bruker man da symboler og farger for å forsøke også å vise hva det er for noe. Så alle kart vil ha en sånn tegneforklaring et eller annet sted på seg, som det er mulig å bruke for å tolke kart. Kart er alltid en forenkling, kart er alltid en forminskning, og kart er alltid sett ovenifra. Dette med forenkling, det er ikke mulig å ta med alt. Da hadde jo kartene vært akkurat sånn som ting ser ut i virkeligheten, så man er nødt til å fjerne ganske mye. Et topografisk kart vil da ikke ha med seg alle små åser og fjelltopper og bygninger osv. Og dermed må kartet da rett og slett utelate ganske mye informasjon. Så tar man med det som er viktigst, og det som er meningen å vise i kartet. Så det er et formål som man har brukt da for å lage et kart. Alle kart har et perspektiv.
Dette kalles da for en projeksjon. Jeg skal vise litt mer om det etterpå. Men denne projeksjonen den er ganske viktig for å forklare hvorfor kartet ser ut sånn som det gjør. Finns det noe opp eller ned? Er dette riktig eller feil? Dette er et kart som gitt ut av turistmyndighetene i Australia, og da har de plassert Australia i midten, og så har de plassert kartet opp ned i forhold til det vi er vant til å se. Men når jorden svever rundt i verdensrommet og går rundt solen, så finns det jo ikke noe opp og ned i verdensrommet, så vi kunne like gjerne hatt dette kartperspektivet her. Dette er det vi er vant til å se, men det forteller oss en annen historie, nemlig det at det er en grunn til at kartet ser ut sånn som det gjør, og at det starter med nullmeridianen gjennom Greenwich i London. Og det er fordi dette kartet, måten å sentrere dette kartet på, ble gjort av britene når de styrte verden og hadde det store britiske imperiet. Og da plasserte de seg selv i midten og seg selv øverst på kartet. Så det er ikke noe mer riktig eller galt i forhold til dette kartet fra Australia. Det er bare at dette er måten vi er vant til å se kartet på. Når det gjelder projeksjon, så er det viktig å se på forholdet mellom Grønland og Afrika. I dette kartet her så er ikke størrelsesforholdet så hakkende gærent, selv om det ikke er riktig det heller. Afrika er 15 ganger større enn Grønland, så selv om Grønland er stort, så er Afrika veldig mye større. Alle kart har en målestokk, og det vil si vi må jo forminske kartet. Det går ikke an å lage kartet i størrelsen 1-1, da ville kartet være like stort som det man skal lage kart over, så et verdenskart ville dekket hele verden, og det går ikke an. Og dermed må vi forminske, og den skalaen vil også da stå på kartet. Og en vanlig kartserie i Norge, som da er de turkartene som man kan bruke hvis man skal gå på fjellet eller i Mossemarka eller andre steder, de har en skala 1-50 000. Og det betyr at 1 centimeter på kartet er lik 50 000 centimeter i terrenget. Men nå bruker vi jo vanligvis ikke centimeter for å måle den avstanden som vi går, så da kan vi forkorte det på helt vanlig måte, og da får man til at på et vanlig turkart, så er 1 centimeter på kartet lik 500 meter i terrenget, eventuelt en halv kilometer. Et verdenskart, da vil målestokken komme opp i 1 til millioner. 1 til 32 millioner er vanlig på skolekart for eksempel, kart som da henger i klassen. Noen ulike typer kart, sjøkart, veikart, og så videre, utifra hva man da har en behov for å lage. Dette med projeksjon, her ser dere et kart hvor Afrika faktisk er omtrent like stort som Grønland, og da er projeksjonen ikke spesielt bra på dette kartet. Hvorfor er det vanskelig? Jo, fordi man skal gå fra 3-2 dimensjoner. Og da må man få dreie virkeligheten litt grann, og det som da skjer, da skreller denne appelsinen, så vil dere si at det er mellomrom på toppen og bunnen, der hvor appelsinskallet ikke dekker. Og det mellomrommet fyller man ut, og dermed blir arealet blåst opp. Jo nærmere vi kommer polene, altså jo lengre unna ekvator. Men hvorfor har vi da kart som er feil? Jo, fordi dette kartet til Mercator og denne Mercator-projeksjonen, som du ser bildet her, det er det mulig å navigere etter, for det er såkalt vinkelriktig. Så hvis man da forsøker å lage en kompasskurs fra et sted til et annet, så vil den kursen være riktig. Og ulempen blir jo da at arealen er feil, men det går an å bruke kartet til å orientere seg med. Og derfor er dette den vanligste karttypen, for det er jo det vi tross alt bruker kart til. Her er en såkalt Peters-projeksjon. Her er alle arealene riktige, og da vil dere se forholdet mellom Grønland og Afrika, og at Afrika faktisk er veldig mye større. Men man kan ikke bruke dette kartet her sånn til å trekke en kurs et eller annet sted. Da vil man havne helt på feil sted. Og nå er det jo tross alt sånn at det er viktigere å bruke kartet til å orientere seg når man skal reise, enn til å se hvor store eller små ting er, som Mercator-projeksjonen. Det er mye vanligere å bruke enn Peters-projeksjon. Hvor stort er egentlig Afrika? Her kommer det to bilder, hvor man da har puttet inn andre land inn i Afrika. Det vil si at i Afrika så er det plass til hele USA, Kina, India, Østeuropa, Tyskland, Frankrike, Spania og så videre. Her er litt andre land, pluss litt tekst under, men viser akkurat det samme. Og at Afrika da er mye større enn det som er tilfellet på kartet.
Denne Mercator-projeksjonen som man bruker, enten kan man da ha ett brennpunkt ved ekvator, eller så kan man ha to, sånn som det viser i den andre, og det er den siste som er vanlig, og da blir det litt mer nøyaktig. Og så har man vanligvis også litt sånn kromming på kartet, sånn at det ikke er helt nøyaktig, men da blir størrelseforholdene sånn noenlunde. Da vil dere se at i siden av kartet så vil det da være litt buet. Dette er det geografiske koordinatsystemet, og dette er også utviklet da av britene når de da hadde sitt verdensrike og sine kolonier. Og de tok utgangspunkt da i Greenwich, det er nullmeridianen, og så lagde de et koordinatsystem med lengdegrader, og lengdegradene de går ifra, eller rundt jorden da, gjennom polene. Og det er 360 grader i en sirkel, og dermed er det 360 lengdegrader rundt jorden. Og så har vi breddegrader. De går parallelt med jorden med utgangspunkt i ekvator. Og så er det da en sirkel rundt jorden som da går i 90 grader på lengdegradene. Breddegradene, de måler vi fra 0 til 90. Så ekvator er 0, og så er Nordpolen 90 grader nord. Men det er jo 360 grader rundt jorden den veien også, så da må vi jo da tenke oss at fra Nordpolen til ekvator på den andre siden, så er det 90 grader. Fra ekvator til Sørpolen, så er det 90 grader, og fra Sørpolen til ekvator, så er det 90 grader, og 90 ganger 4 er 360. Så det går opp den veien også. Og så kan man utifra disse lengde- og breddegradene lage en ganske sånn nøyaktig posisjonsbeskrivelse, som dere ser her. 63 grader nord, 59 minutter og 38 sekunder. Og 11 grader østlig lengde, 32 minutter og 11 sekunder. Da har man en helt eksakt posisjon. Og sånn kan man da bruke kartet til å finne ut hvor man er og hvor man skal. Dette er den logikken som ligger bak moderne kart, som dere for eksempel da har på telefonen deres. Hvis dere tar ut av Google Maps eller et eller annet, så vil det da være denne logikken som ligger bak. Og da har man, bruker man GPS-systemet, altså satellitter, til å finne en helt eksakt posisjon. Norge ligger i den ruten som kalles for 32 Vest. Og så vil man innenfor den ruten da bruke en lang serie med tall for å få en helt eksakt posisjon, og den er så nøyaktig at den er ned på en meter. Og dette har jo da etter hvert Google kombinert med bilder, så hvis du da bruker Google Maps med billedfunksjon, så kan du sitte og følge med terrenget hvis du for eksempel er på jakt etter en spesiell adresse. Ganske smart og ganske nøyaktig. Men nå slipper vi å regne ut dette sånn selv, det gjør telefonen for oss. Topografiske kart, de viser da terrengformasjoner, og de vil da angi høyde for eksempel, som er en ganske viktig ting. Og her er litt om retninger på kart. Det er alltid det samme. Opp på kartet er nord, ned er sør, høyre er øst, og venstre er vest. Og da kan man, når man da skal bruke kartet, så er det smart å stille seg i det som er retningen i terrenget, og så holde kartet mot nord. Da er det lettest å bruke kartet for å finne fram hvor man skal. Her er det et topografisk kart i ganske høy oppløsning. Det vil si her har vi mye detaljer, og det er da liten målestokk på dette kartet. Men det brukes da til turorientering. Og her har man da lagt inn en løype som skal orienteres i. Torvikbukt 6 topper heter denne. Nederst så ser du en høydeprofil. Men akkurat de samme høydene kan dere se på kartet. Hvis dere da ser litt nøyere på det, så ser dere at det er streker. De strekene kalles for høydekurver eller høydekoter. Vanlig i Norge er at det er høyde, 20 meter mellom høydekotene. Og hvis det ikke står noe annet, så er det det man da har valgt. Det er det på dette her også. Jo lengre avstand det er mellom disse høydekurvene, jo slakere er terrenget. Jo tettere det ligger, jo brattere er det, altså jo kortere er det å bevege seg 20 meter oppover i høyden. Så da vil dere jo da se at denne turen her sånn, den går over flere fjelltopper og ned i en dal og opp igjen på et fjell. Turserien med kart i Norge, den heter M711,
og har da målestokken 1 til 50.000, og har en ekvidistanse, altså det er 20 meter mellom hver høydekurve. Det er det vanlige kartet å bruke, som for eksempel sånn som disse. Husk regler. Hvis det er langt mellom høydekurvene, så er det flatt. Hvis det er tett mellom høydekurvene, så er det bratt. Og hvis det ligger sånn at det er brynt, så er det et stup. Kurver som er bøyd innover, det vil si en innersving, det er en dal eller senkning, og elver de renner alltid i innersving, altså der hvor det er en dal, fordi vann renner minste motstandsvei. Kartet vil ha en eller annen form for tegnforklaring, som da viser dere hvordan dere kan lese kartet og de forskjellige tingene som er tegnet inn på kartet. Topografiske og tematiske kart. Tematiske kart vil da fortelle oss noe annet enn bare hvordan terrenget er. For eksempel dette kartet som står på side 15 i boken deres er en litt annen versjon, men det var et kolerautbrudd i London for ganske lenge siden på 1800-tallet. Koler er en dødelig sykdom. Og hvis folk i en by da dør av en dødelig smittsom sykdom, så må man få forsøke å stoppe dette her. Og så er det en smart kar, en lege, som da tenker på ideen og forsøker også å tegne inn hvor er det folk bor hen. Altså, de som har dødd av kolera, hvilken adresse har de hatt? Og når han begynte å tegne inn det, så var det lett å identifisere den vannposten, altså der hvor folk hentet vann, og at det var smittekilden for dette kolerautbruddet. Dette er også før innlagt vann var vanlig i husene i London. Og da kunne man stenge den vannposten, og så hadde man faktisk da stoppet kolerautbruddet. Så det er en smart måte å bruke kart på, og da blir det et tematisk kart. Dette er et sykdomsutbrudd i Norge av en smittsom bakterie som heter Legionella, og den spres lett gjennom vanndamp, og alle store bygninger som har aircondition for eksempel vil da slippe ut vanndamp. Og hvis det da er legionella i det vannsystemet, så vil det spre seg med vinden. Og det var det i Sarpsborg, så brukte man et kart for å finne ut hvor den potensielle smittekilden var, og så fant man den og fikk stoppet utbruddet. Her er det et kart hvor man har lagt inn verdien forventet levealder i Norge, og da vil dere jo se at levealderen varierer for kvinner og for menn, og at det er enkelte områder som for eksempel Trøndelag og Vestlandet som har høyere levealder enn for eksempel Finnmark. Og da kan man jo også forsøke å finne ut om det er noen grunn til at det er sånn som dette. Dette er sannsynligvis et kjent kart for ganske mange. Dette er undergrunnen i London. Og informasjonsverdien her er hvordan skal man da komme seg fram i London hvis man da vil reise tvers gjennom byen, for eksempel dra fra Bayswater-området til Imperial War Museum eller London Dungeon eller noe så videre. Da må man jo bytte på linjene. Da må du for eksempel fra Notting Hills Gate på rød over på Circle Line og bytte videre til den svarte linjen som dere kommer til Waterloo for eksempel. Det er ganske lett å orientere seg, men kartet er jo ikke riktig, for sånn ligger egentlig linjene. Men det er mye lettere å orientere seg med dette. Så informasjonsverdien her er hvor går linjene og hvor skal vi bytte for å komme oss fra den ene delen til den andre, ikke nødvendigvis det som er den eksakte plasseringen av disse type linjene. Her er et kart over CO2-utslipp, og her har man da gjort land store eller små, avhengig av om de slipper ut mye eller lite CO2. Da kan dere se forskjellen på USA og Afrika, eller Europa og Afrika. At i Afrika så slippes det ut lite CO2 per innbygger. Geografiske informasjonssystemer, GIS, digitale kort kan man da bruke til veldig mye, og vi har det rundt oss hele tiden, fordi de aller fleste da har en GPS på en telefon, og det er lett å bruke dem, eventuelt gule siders kart. Det som er spesielt med dem er at der har man ikke lenger noen målestokk sånn som man har på gamle papirkart. Og det er bare å dra opp eller minske størrelsen på det kartet som dere ser. Og det gjør dere jo enkelt ved å swipe på telefonen deres, så målestokken den endrer seg. Men det gjør også informasjonen i forhold til målestokken.
For eksempel her er det digitale kart som man da har blåst opp for Steinkjer, og da ser du at i stedet for å være bare rosa, som da markerer at det er en by og tettbebyggelse, så får man omriss av hus og navn på veier og så videre. Byingeniører vil ha ganske avansert sånne kart som dette, og i tillegg da til bygninger og veier, så vil de da ha lagt inn hvor det ligger, det er kloakkledninger og vannledninger og datakabler og så videre, gravd ned i bakken. Det er viktig da, hvis man skal prosjektere et eller annet, så bygge en vei eller grave ut en tomt og så videre, så man ikke river over det som ligger i bakken. Det siste vi skal se på er såkalt mentale kart, fordi alle sammen har et mentalkart oppe i hodet, og det er rett og slett hvordan vi ser på verden rundt oss, og da kan dere jo tenke på Øystein Sundes lov som jeg har vist dere i timen. Hvis man da forsøker å tegne et kart fra et sted til et annet, så vil de aller fleste av oss da havne utenfor arket hvis vi ikke forkorter perspektivet. Jeg skal vise dere i timen. Dette er et kjent kart som da ble presentert i tidsskriftet The New Yorker, om hvordan en person i New York da ser på verden. Og da er jo da sentrum på Manhattan det viktigste for dette mennesket, og så er New Jersey og andre amerikanske stater langt unna, og så blir det resten av verden. Og sånn har de aller fleste av oss et mentalkart opp i hodet om hvordan ting ser ut. Og vi plasserer selvfølgelig oss selv i midten av det kartet. Her er et annet kart som tar litt utgangspunkt i hvilke oppfatninger vi har av andre mennesker rundt oss. Så da ser dere at Brasil så spiller i fotball og vinner verdensmesterskap i fotball. Det var det.